Ja, hvis jeg, nå har vi kjørt gjennom et eksempel detaljert, veldig detaljert, om innkjøpsprosessen. Og den har vi sett på disse fem stegene som står i boka. Så dette er aktiviteter i en forretningsprosess. Create requisition, create and send purchase order, receive shipment, receive invoice, send payments. Aktiviteter, det er verb som står inni her, det er noe action, det er en forretningsprosess, det er logikk, at noe kommer foran det andre. Sånn er det. Og så utvider vi litt, eller sånn som det står i boka, så sier vi nå, tar vi et eksempel fra, fra en bedrift, hvor vi ser på hvilke avdelinger som er involvert. Så vi tar med organisasjon her på en veldig enkel måte. Lager, innkjøpsavdeling, lageravdeling, accounting eller regnskapsavdeling. Så de er involvert. Og i tillegg da, så for å få den figuren som er 3.1, som er viktig, så tar vi med også dataene som er involvert. Purchase requisition, purchase order, packing list, goods receipt document, invoice og payment. Og alle de står forklart i appendix i detalj, innhold i de. Og detaljene er viktige. Så det har vi brukt en del tid på nå, så jeg skal ikke... det der var viktige detaljer, ja. Så skal vi gå ikke gjennom alt der. Sånn. Så kommer vi... Det har vi gått gjennom. Og så... Vanligvis da, så har jeg brukt oss og kjørt et sånn rollespill i forelesninger, at hvor vi gjennomfører en sånn ting. Vi rekker ikke å gjøre det hele nå, men vi kan begynne bitte litt, bare så vi får en feeling med det. Skal jeg si litt om det, så skal det inn i nok et ark her. Rollespill uten IT-system, så det står, for at det er sånn som boka bygde opp, så gjør de et innkjøp først uten IT-system, akkurat sånn som vi gjorde i forrige time. Går gjennom i detalj, fyller ut skjemaen og så videre, og det er det som var tanken i det her rollespillet. Du får en rolle og fyller ut dokumentene, og da skal vi se på det. Så hvis det nå begynner på denne rekka da, så sier du 1, og så sier du 2. Da ser dere på arket der, så bare skriver du på navnet ditt bak der du fikk nummer nå, og så er du nummer 1. Og da begynner vi fremst her da, da blir du nummer 2. 2, ja. Så du vet hvor du er, og du nummer? 3. 5. 1. Bra. 2. 4. 5. 1. Og igjen der, så kan vi begynne fremst igjen. Da blir du 2. Så skriver jeg på navnet ditt, og da er jeg 3. 4. 5, 1, 2, 3. Nå blir det en liten bedrift. Ok. Sånn er det. Og så ser vi da det som står der. Se manus. Hva er det vi skal gjøre for noe? Jo, side 51. Det er 10 linjer som står grovt. Det er ikke hele kapittel. Det står alle detaljene bak. Men på side 51 så står det liksom bare gangen i det. Et lite avsnitt der. Så la oss, skal vi se hvor det står, det er physical flow, fysisk arbeidsflyt. Ok, vi leste i lag det her nå da, sant? Der det begynner på side 51, der er physical flow. The procurement process begins with a request to purchase material created by David Bloomberg, the warehouse manager. See create requisition in figure 3.1.
When the quantities fall below a certain level, David forwards a requisition to Martha in purchasing, where multiple requests can be consolidated. Martha will select a suitable vendor and send a purchase order. Create and send purchase order. The vendor will send a shipment containing the ordered material, which is received by Tim in the warehouse. Receive shipment. The receiving step involves verifying the contents of the shipment. It can also include other steps such as quality inspection and storing the material in the right locations. The vendor then sends a bill or invoice for the material shipped. This invoice is received by Shana in accounting, receive invoice, who will verify its accuracy and send payment to the vendor. Send payment. Ok, så det er manus for et sånt rollespill. Nå skal vi ikke gjennomføre hele det her da, men vi tar oss og deler oss sånn som er tenkt, bare for å få en feeling med det. Så tar alle enerne da, setter seg her. Det er de som er, hva det blir, lagersjefene, sant? Mm. Og de som også er lagerarbeiderne kan sitte også på denne her siden. Det var hva lagerarbeiderne var, det var en Tim der på nummer 3. Så enerne og treerne setter seg på den siden. Og så tar vi toerne da, som er innkjøpssjefene her. Og fireren, det blir... her borte da. Reorganize. Hæ? Åja, de skrev opp. Nei, jeg er supplier nå. Vi tar ikke, for at den sto ikke i boka. Av og til har jeg tatt med, men nå kan jeg være leverandør da. Så, men du kan... jeg sa 5 på alle. Ja, det gjorde jeg jo. Jeg tok det med. Ok, det gjorde jeg, ja. Sorry. Ja, vi tar det med likevel da. Så ikke dere blir arbeidsledige. Vi kan ta leverandørene her nede da. Det gjør vi. Ok, hvor er det det begynner henne? Er dere på plass? Dette rollespillet begynner et sted. Hvor er det? Ja, og David og lagersjefen. Det er dere, ja. Hva dere skal gjøre da? Dere kommer på jobb. Og da tar du frem et... det dokumentet som vi hadde i første time. Hva det var for noe? Nei, det er de andre timen, det har vi fylt ut. Akkurat. Så ta frem det dere som er lagersjefer. Litt ødelagt. Så da lagersjefene finner frem innkjøpsrekvisisjonen. Og den har vi heldigvis fylt inn. Ellers måtte gjort en gang til nå. Så det som er litt lurt for de som ikke er her da, eller hvis dere ser igjennom det her senere, så bare fyll ut og gjør det en gang til selv, bare for å få gangen i det. Så da tar dere og fyller ut den der, greit, innkjøpsrekvisisjon. Og hva gjør dere med den? Hæ? Ja. Til? Akkurat, så tar vi og gir den til innkjøpssjefen som sitter her borte. Bare send den over da. Kom igjen, bare få. Dere har jo dokumentet der. Hvert, dere er jo på, du må finne den som er i deres bedrift da. Skal vi sende det på alle? Ja, for dere er jo 1, 2, 3, 4, 5. Dere var i samme bedrift, sant? Og så er det så dere er, der har du var i første runde, sant? Eneren, ja. Og så var det toeren, var innkjøpssjefen, det er jo. Så dere er i samme bedrift, så det er innkjøpssjefen din. Okay. Og like gjerne for det andre, har dere kontroll på hvem som er sjefen her?
Skal jeg sende det for deg? Hvem som er innkjøpssjefen? Er det du som er innkjøpssjef? Ja, får du en sånn? Ok, sånn er det å være innkjøpssjef. Da sitter dere der og får inn sånne rekvisisjoner. Og som det stod i boka, så kan det hende dere får mange, men for å forenkle det, så får du bare en. Ok, innkjøpssjefer, hva dere gjør da? Ja, basert på den der. Så finner dere en innkjøpsordre. Har dere den fra i sted som vi fylte ut? Har alle den, eller? Ok. Vi leker at vi har den i hvert fall. Bra. Ok, så den innkjøpsordren dere har fylt den ut, hva dere gjør med den? Akkurat, så hver av dere må sende til deres leverandør da, som sitter nede der nede i kroken. Bare gå ned med innkjøpsordren. Ja, vanligvis tar en, når det er papirbasert, da, så tar en en kopi, og så sender den tilbake. Så bare lever den tilbake igjen nå til Dave, eller de som er lagersjef da. Litt papirarbeid, fint. Så da har vi gjort det der, og nå sitter den nede på, nede her hos leverandøren da, Black Widow, og de er glad for at de har fått inn en ordre. Og hva dere gjør? Ja, akkurat. Så bare la dere ha gjort det, og så sender dere det til. Ja, og der på bedriften, hvem som skal ha varene? Hæ? Ja, og han som heter Tim, eller dem som da fikk rolle nummer 3, var det vel? Så de sitter her, så nå må dere gi dem pakkesedelen. Og helst rullebrettet, men det har vi ikke. Er det bare 2? Dere andre da? De leverandørene der, er de helt upålitelige, eller? Ok, bra. Så nå er dere på lagret, får inn noen varer og en pakkeseddel. Og hva skal dere gjøre? Bare mottakskvittering. Ja, og sjekke. Hva du sjekker da før du kvitterer? Det stemmer. Hva som skal stemme? Antall. Og varer, kvitter og ordninger. Ja, det er bra. Og så var det et dokument som dere må sjekke også. Ordren, ja, at det som kommer inn i dag som er bestilt, og at det i hele tatt er bestilt. Fint. Og da, så dere har mottatt varene, og fint. Bedriften er lykkelig. Og så er det da din leverandør kan sende av gårde noe annet da, kan sende av gårde. Faktura, ja. Så må du sende faktura, den, nå skal den sendes til. Ja. Og det er dere. Så nå får dere en faktura, så dere må betale. Good. Og da når dere ser på denne fakturaen som kommer inn, så ser dere på den da, og så skal dere betale da. Men da må dere sjekke en del ting. Hva dere skulle sjekke? Ja, se at dere virkelig, før du betaler da, så sjekk av, har vi virkelig fått de varene da, at de på varemottak har fått, det er viktig. Så en ting til. Ja, akkurat. Så vi må sjekke,
Innkjøpsordren, ja. Du har bestilt varen. Har vi bestilt varen? Ja. Har vi fått varen? Ja. Er fakturaen som vi fikk inn nå? Stemmer alle de her tre dokumentene? Og hvis de stemmer, så betaler vi. Og i dette kurset så stemmer alt i alt, så det er veldig greit. Så bare betale. Fint, så da var vi ferdig. Veldig bra. Bare sitt der, ja, eller dere kan flytte tilbake hvis dere har lyst. Dere skulle ta og betale forresten via bank, ja. Nei, men greit, vi er ferdig. Det synes jeg gikk veldig bra det. Så nå skjønner dere gangen i det. Og så nå har jeg lagt ut på forelesningsnotatene, så ligger jeg blanke dokumentene. Så det er en fordel om man setter seg i lag eller bare gjør det selv og så fyller ut en gang. Bare fordi mens man leser boka og gjerne. Så ja, hva du fyller inn i de her skjemaene betyr svært mye. Her var en som var fra i fjor. Skjematabbe ga 12 krav på 64 millioner. De zoomet inn, han skrev T2 og skrev feil kode her da, for mester grønn. Staten firer ikke. Nå må mester grønn betale 12 på afrikanske roser som skulle vært 12-fri, men de hadde skrevet inn feil tall her da. Så det sto at de må betale 12, og staten sier ja, du har skrevet T2, så da må du betale. Så mester grønn måtte betale 64 millioner i skatt, og det finnes mange sånne eksempler på at man bruker feil kode, så svir det skikkelig. Så forretningsprosessene, det kalles gjerne ende-til-ende-prosesser i litteraturen og ellers, så det er typisk, så for innkjøp så heter det gjerne requisition to pay, det er fra du starter til du slutter, fra en rekvisisjon til du sitter med, til du har betalt. Så create requisition, from requisition to pay, så står det i boka på side 49. Så det, og det som vi gjør i boka da, i tillegg til å gå gjennom sånne detaljer, så ser de på de fire prosessflytene, så de kaller det. Så det er det fire ting som blir å gå igjen, om igjen og om igjen. I boka det er fysisk flyt, datadokumentflyt og informasjonsflyt. Så da se på de her to nå som vi har jobbet med i dag. Det er fysisk flyt og datadokumentflyt. Det er jo relativt enkelt. Vi tar akkurat selve flyt da. Hvorfor kaller vi det flyt? Så da skrev jeg litt om det for at det kunne være litt forvirrende. Så da tar vi og ser på dokumentflyt som et eksempel. Så en ansatt legger inn data i ett dokument i en aktivitet. For eksempel i det vi hadde i sted aktivitet 1, så lagde David en innkjøpsrekvisisjon. Da lager han jo et dokument. Det her. Og det dokumentet, det blir brukt i neste aktivitet her borte. Og så Martha som finner, da henter en annen ansatt frem dokumentet og leser innholdet, oppdaterer dokumentet for eksempel, og lager i tillegg en innkjøpsordre. Og i neste aktivitet så bruker de her borte da på å motta varer. De må sjekke innkjøpsordren at de mottatte varene var det samme som man mottok. Og så videre, og det er det de kaller da i boka dokumentflyt. Så da skjønner jeg at det er det som er flyten i, at dokumentene er ikke helt de samme, men de brukes gjerne flere plasser bortover. Så da er den figuren som er i boka, den egentlig synes jeg er veldig bra, for den tar med noe som vanligvis har egne modeller for hver, men her har de tatt alt i ett. Så her er det noen folk som jobber, så det er arbeidsflyten. Hva gjør du? Jo, først så fyller noen inn på lagret, og så kommer de på innkjøp, og så lagret, og så på økonomi. Så arbeidsflyten, det er workflow. Fysisk flyt. Hva hver ansatt gjør. Så kommer det datadokumentflyt.
Og her har de gått ikke bare dokumentene, men det som står inni dokumentene har de tatt med, og det er viktig, dataverdiene og dokumentene som brukes. Så her står det en rekvisisjon, og så dataen er 20 punkt, se side 158. Her er alle det som står i appendixet da. Så det er cirka 30 på hver. Bortover så er det 6 dokument med 30 datapunkt i hvert. Øvelse 3, ja. Jeg legger ut etterpå om det her. Skal vi se, hadde jeg ikke noe mer da? Hvor er... ja, det da. Jeg bruker å endre den litt fra i fjor da, så jeg skal gjøre det så fort som mulig da. Ok. Da har vi kommet til oppsummeringen da. det gikk jo fort likevel. Bra. Så hovedpoenget at innkjøp, eller innkjøp-anskaffelsesprosessen har fått økt betydning. Typisk for enhver bedrift, offentlig privat, så utgjør det 80% innkjøp av de totale kostnadene. Tjeneste skal det stå der. Kan dere huske? Jo, de 5 aktivitetene, hva er det for noe? Det spør jeg alltid om på eksamen. Hva er de 5 aktivitetene i innkjøpsprosessen? Så må vi skrive dem nøyaktig, siden vi har brukt så mye tid på dem. Så det er på det nivået. Og så avdelingene som er involvert der, det er alltid flere enn en avdeling. Her var det 3. Dokumentene som er involvert, det må vi huske. Ikke detaljene, det må ikke an å huske alle detaljene nedover. Men vi må huske hvilke dokumenter. Og arbeidsflyten, hva det er for noe? Hva er arbeidsflyten? Jo, det er egentlig de 5 aktivitetene i innkjøpsprosessen. Og det er også den forretningslogikken da, som vi har snakket om. Datasystemet må holde styr på det her. Og hva er datadokumentflytene? Jo, det er de her dokumentene som blir brukt i prosessen. Ja, da er vi ferdig. Da kommer vi til helg. Så skal jeg gå og lage oppgave til dere.